40 år, så tror jeg han kommer an på de siste meterne. 1.07,25. Og vi passerer 1.07,30, og han er inne på 1.07,33. Uoffisiell tid som jeg har på Stian Aarvik, som da vinner. Skal vi se, 1.07,32 får jeg faktisk nattetiden på han. Sånn at 3000 kroner til Stian Aarvik, seier i Sørfjorden halvmaraton. Det er bare å gratulere. Vi skal se om vi får en prat med han når han kommer seg litt til hektene. Og så skal vi vente med på de neste. I medvind tilbake igjen, og litt mer nedoverbakke er det jo også tilbake igjen. Hvordan følte du det? Nei, det var egentlig... Altså greit, løpen er tyngre oppover, men når du har vent, så er, jo, er du mye mer sliten, sant? Så det føles jo like tungt på vei tilbake. Fikk du noe sekundering underveis på hvordan du lå den? Jeg følte meg selv på klokken. De første 5 kilometerne fikk jeg noen sekunderinger på de bak. Altså, så vi bare at det var bare å fokusere på seg selv, altså. Kjøre på hele veien til mål. Godt jobbet i hvert fall, gratulerer. Takk for det. Ja, Stian Aarvik der. Og applaus her oppe på haugen. Og da venter vi på neste. Her kommer Espen i full gruff oppover. Strålende løp. Da kommer sekunder 1.11 med god margin. 1.10,48 har jeg på han. Mot oss. Bjørn Lundberg fra Varege meldt ved butikken også, i det vi får inn tredjeplassen fra Haugesund. Stråle levert. Stian Vespe, Haugesund idrettslag. 1.11,52 har jeg på han. Inn da på tredjeplass. Ny mann i mål, Varegløperen vår. Godt jobbet. Og det var Børge Larsson det, på 1.12,13, 4.41 bak Stian Aarvik. Ny mann inne. Tar et par sekunder før nettet oppdaterer seg. Bjørn Rusten Lundberg var det, fra Vareg. 1.12,27 inn på femteplass under Sørfjorden halvmaraton. Ja, Ståle, bra innsats på slutten her opp den siste seigebakken. Inn på en pen sjetteplass. Ståle løp. Ser ut til å være veldig, veldig bra stil dette da. Guffer bra på. At det er fin stil i det han går i mål. Fire opp står det på ryggen hans, og det har han virkelig gjort. Robert Hisdal fra BFG Bergen Løpeklubb der, inn på 7. plass, 1.14,23. Og det var nok vært en liten fight der. Sondre Øvre Helland fra Viking inn på 1.14,34, nummer 8. Fikk vi en løpesbra, 3 stykk, vi ser akkurat 2, kommer den opp i bakken også. Og dette her er altså inn på 10. plass i Sørfjorden halvmaraton inne der. Bra løp fra Stord friidrett. Skal vi ta de hele gjengen her? Det var Arnfinn Oddland fra Stord som gikk inn på 10. med 1.16,01. Trygve Andresen fra Vareg nummer 11 på 1.16,03. Og André Aasen fra BFG Bergen Løpeklubb inn på 12. plass 1.16,07. Dette av smittevernshensyn. Fint også de som er publikum, hvis man fordeler seg litt nedover bakken her, så ikke vi får mange i målområdet. At det ikke er noe egg. Ni mann over togskinnene. Skal da inn til 15. plass her under Sørfjorden halvmaraton.
Ja, han har krafta igjen, ser vi, og leverer virkelig bra. Ja, strålende løpt her. Og der får vi første dame oppe ved butikken, faktisk. Går virkelig unna. Kommer til å komme inn og sikre seg seieren under Sørfjorden halvmaraton. Her kommer Marina oppover i fin stil. Ja, det er godt jobbet, Marina. Veldig, veldig bra. Går inn til seier i Sørfjorden halvmaraton inne der. Løper for klypetusen, den godeste Marina. Og tiden var 1.19.21. Strålende løpt, Marina. Marina Novik der. Har vi fått inn en del andre også. Vi har Stian Andersen inne på en 16. plass. Men Sander Kjøsnes Li snappet den foran Stian, startet jo på ulikt tidspunkt. Kjetil Monstad inn på 18. Jan Bukvold på 20. plass. Krister Sel nummer 21 for Fri IL. 22 Jon Are Sundland. 23 Joar Hystad fra Stord IL. Ny løper i mål. Det var Carl Pettersson fra Bergen inn på 1.20.04 til 24. plass. Ja, mye imponerende løp. Bergen fra Oslo studentene 1.19.23, og du løp da inn til 21. plass. Startet altså i en senere pulje og har slått noen av de som har kommet i mål før. Så alle plasseringer her er litt sånn foreløpige. Morten Seliusen inn på en 25. plass. Løper for Gneist. 1.20.39 på Morten. Tor Einar Wahl fra NBF inn på 24. plass. 1.19.48. Det er god tid. Løper under 1.20. Så det kommer enkelte fra senere startpuljer som løper veldig bra, ser vi. Ja, så er det den siste seige bakken opp for å komme seg i mål. Strålende jobbet. Skal vi se hva det er vi fikk her. Det var Jan Roar Solberg fra Osterøy inn på 1.20.26. Så er kvinne nummer 2 meldt ved butikken. Fikk ikke med meg i farten hvem det var som var der oppe, men kvinne nummer andreplassen hos jentene i hvert fall er på vei mot mål nedover bakken. Sigbjørn Reigstad fra Osterøy løpt inn på 1.20.54 og 29. plass. Eivind Hermansen var 1.20.56 inn på 30. Bjarte Haugland 1.21.03, 31. plass. Og da skal vi ha andreplassen hos jentene her, ja. Strålende jobbet inn på andreplass. Veldig, veldig, veldig bra levert. Inne der. Skal vi se hvem det var. Det var Ingrid Revheim fra Gular. Og tiden på Ingrid ble 1.21.22. Andreplass i dameklassen, altså. Og Eirik Emil Andresen fra Bergen løp inn på 1.20.25. Er nå nummer 26 hos herrene. Høyst sannsynlig tar tredjeplass i dameklassen. Tar forbehold om at det kan komme noen raske jenter i senere startpulje. Her ser vi Krøye Kristine over, over jernbaneskinnene. Og da er det bare en liten venstresving og så suser oppover. Har levert virkelig bra, Kristine Fjellanger, inn på tredjeplass. Kom igjen, Kristine, noen meter til nå. Du blir nummer 3 under Sørfjorden halvmaraton. Meget bra.
lite forbehold om den treplassen i tilfelle det kommer noen fra en senere pulje, men 1.22.44 på Kristine Fjellanger. Gjermund Galleberg fra Nestun har løpt inn på 1.22.47. Hugo Olsen, BFG Bergen Løpeklubb, inn på 35. plass med 1.53.46. Her kom det ny mann i mål. Det var Alvor Væle det. Fra Nestun, 1.23.06, inn på en 37. plass, Alvor. Ja, mye bra sluttspurter oppover bakken, ser vi. Kommer i kledelig badehatte i mål, og så blir han forbiløpt på siste meteren her av en kar fra IL Fri. Skal vi se på de som har seg Gargula fra Bergen Løpeklubb og Pol, inn på 1.25.02. Inn på 39. plass for Marseille. Har vi utover også fra Sotra Sportsklubb, ser vi. Og det var Remi Karlsen, det er fra Sotra. 1.23.29, det er bra tid, Remi, inn på 39. plass. Bård Raknes fra Osterøy har løpt inn på 40. plass. 1.23.36, så har vi en ny jente på vei mot mål. Nora Midtun er meldt oppe ved butikken. Skal ligge an til en 5. plass i jenteklassen, Nora Midtun, for det er en jente mellom der også. Her har vi 4. plassen i jenteklassen, strålende jobbet. Sprek damen etter her. Og det var Elisabeth Tangenhaug som gikk inn på 4. plass med 24.31. Så kommer Nora løpende. Det er godt jobbet, Nora. Kom an noen meter til. Inn på 5. plass. Carl Petter Martinsen fra Vareegg har løpt inn på 24.37. Meget bra, Carl Petter. Og Nora Midtun, 24.50. 5. plass i kvinneklassen. Sørg for å få i dere drikke, det er banan og litt diverse. Påfyller litt næring nå, det er svært viktig. Her har vi en liten duell her mellom de to herrene her, og så kommer det en bakfra også. Susten der, har kommet mange mål på en gang her nå. Skal vi ta navnet de fortløpende? Øystein Brun fra Vareegg inn på 1.25.23. Leif Nordland HSI 1.25.23. Inge Magnar Høystokker fra Osterøy 1.25.25. Og Heine Solberg fra Rådal, 1.25.25. Ja, det er solid dette her. Heine Vervik fra SRS Stord Running Society, 1.57.51 og 46. plass. Vadim Makohun fra Nyborg, 1.26.54, 1.53. Sander Våge fra løperne, 1.25.08, inn på 50. plass i herreklassen. Jeg får øvrig ny jente på vei mot mål, så da er vi oppe i det nummer 6 vi venter på der. Torbjørn Småland fra Osterøy, 1.26.24, inn på 55. plass. Vi skal straks ta premieutdeling for herrer og damer. Ber om at topp tre der begynner å gjøre seg klar. Her kommer ny jente inn. Skal vi se. Det var Nina Årbe Olsen fra Fitjar IL. Hyggelig å ha besøkt derfra. Nina inn på 6. plass i kvinneklassen. Tiden var 26.54. Ny jente. Og da er det 7. plassen antageligvis vi ser her. Tar igjen forbehold om folk i andre puljer kan komme bakfra.
Men det var Renate Galleberg fra Nestun, 1.26.18. Og da går hun inn på sjetteplass og skyver Nina Åbe Olsen ned på syvende. Sånn er livet. Ja, det er godt jobbet. Nummer 56 inn der. Eirik Mjelde fra Osterøy, 1.27.42. Det blir 57. plass foreløpig for Eirik. Martin Kårstad gikk i mål på spektakulært vis fra Mjøsdal IL, 1.28.36. Nå skal vi begynne å bevege oss mot premieutdeling hvis arrangørene har premier klare og så videre, sånn at løperne slipper å vente så lenge. Alexander Misje fra Bergen Triathlonklubb inn på 1.28.55, det er 60. plass, og så blir han kjøvet ned en plass for Taja Haga fra Stord, løp inn på 58. med 1.28 blank. Jonas Landro fra Stord Running Society inn på 59. plass med 1.28.07. Ny løper på vei inn. Blir en bra tid dette her. Og det var Johannes Tornes fra Bergen, løp på 1.29.06. Gisle! 63. plass foreløpig inn. Gisle Raknes inn på 64. plass, løper for Osterøy IL 1.29.15. Magne Espelid Mjøsdal 1.29.16. Tore Hannesdal Osterøy 1.29.16. Og så har vi Martin Nessestrand Mjøs som kom inn på 1.30.26. Det første mann over 1.30 i dag. Øyvind Lerø, 1.29.24 inn på 67. plass, men er raskest i menn 60-64 der, Øyvind. Det om at vi ikke har ordinære premieutdeling grunnet korona og alt dette styret, så da kan jeg bare lese opp jeg egentlig. Vinneren i herreklassen ble Stian Årvik med 1.07.32. Andre plass, Espen Borge Jønsen fra Fri med 1.10.48. Og tredjeplass, Stian Vestbø fra Haugesund idrettslag, 1.11.52. Og det banker da 3.000, 2.000 og 1.000 på disse tre. I kvinneklassen så er det Marina Novik fra Klippetusen som vinner på 1.19.21. Andreplass for Ingrid Revheim fra Gular, 1.21.22. Og tredjeplass, Kristine Fjellanger fra Vareg, 1.22.44. 3, 2 og 1.000 kroner. Også til disse strålende levert skal vi gi Paul en skikkelig applaus, selv om ikke vi får ha vanlig premieutdeling. Veldig bra. Martin Hirt fra Arna har løpt i mål på 1.30.35. 71. plass. Marius Sandvik snek seg også inn fra ABB, 1.30.28 på 70. plass. Og da fikk vi en ny mann fra ABB. Det var Nikola Perkovic fra ABB og Bigos Amigos, 1.31.32 på Nikola, 72. plass. Og her går det unna, ser vi, mot mål. Strålende jobbet. Og det var Rikard Hodnefjell fra Norgesmølle, 1.31.50, 73. plass, men så blir han kjøvet ned igjen for Per Martin Furevik fra Stord, løp på 1.30.53 og tar over 72. plassen. Espen Ellefsen fra GK Aktiv inn på 1.31.55, 75. plass. Er nummer 15 i sin klasse, men 35 til 39 år. Ja, det er mye bra løping her. Så minner vi litt om smittevernsreglene. Prøver å holde litt avstand fra hverandre. De som ikke må stå akkurat i målområdet, bes forlate målområdet.
Are André Mjelstad fra Indre Arna inn på 1.31.20. Det er 73.-plass. Så kom Amund Engelsen fra Stord Running Society inn på 77. med 1.32.33. Totalt har vi fått 84 løpere i mål. Det var vel rett under 180 som startet, så snart har vi fått halvparten i mål, altså. De damer som løper inn her, sterk prestasjon. Og dette er da Elise Orten fra Fri, har beste tid i kvinner 55-59 år, vinner den klassen, er nummer 8 totalt med 1.33.07. Godt jobbet, Elise. Har vi en fra BFG Bergen løpeklubb inn også. Stopper klokken sin Dag Erik Torgassen fra BFG Bergen løpeklubb. 1.32.25, nummer 77 foreløpig i sammendraget. Nummer 6 i sin klasse, menn 50-54 år. Nå Sørfjord en halvmaraton. Heldig med vær har vi vært også. Det er ikke måte på. 73 på veien. Kom igjen, noen meter til nå, så er du inne. Stoppet klokken din litt tidlig der, kanskje. Men skal vi se, det var Dag Grønnestad fra Vareg. 1.35.19 har jeg på deg, Dag. Du er nummer 80. Men så blir du kjøvet ned en plass, for Fredrik Kristoffersen fra Løpene leverer sterke 1.33.24, og han går inn på 80. plassen. Så her ja, kommer det en sprekar inne der. Ferdig med dagens første treningsøkt. Bjørn Helge Kleppe fra Mjøsdal IL, 1.34.56, nummer 81. Menn nummer 4 i klassen for menn 55-59. Ja, de siger på her, ser vi. Det var Eirik Frøholm fra Fri IL, 1.34.17. 81. plass, og nummer 82, Håkon Rønn Stenseth med 1.34.22. Caroline Loftås inn på 9. plass i dameklassen, løper for Osterøy, 1.34.27, Caroline. Og her var det voldsomt til jubel, knaller og jobbing her på slutten. Og gutta, det er spreke folk. Miriam Mjelde har satt beste tid, kvinner 50-54 år. Inn på 9. plass totalt med 1.33.37. Odin Henriksen fra Free Team, 1.34.49. Janos Kosma fra Ungarn og Osko, 1.35.52, inn på 87. plass. For fortjent applaus her. Noen solide steg på slutten, og endelig kan du slappe litt av. Og det var Kenneth Thorsen fra Indre Arna. 1.37.09, Kenneth. Det er 88. plass. Foreløpig. Efter de siste meterne opp den sugende bakken. Her kommer de. Ja, solid løping. Det var Per Ole Monstrøm fra Osterøy som kom inn først av 1.39.12, men han bak, Bendik Fotland, han har bedre tid. Løper for onsdagsklubben 1.36.10. Bendik inn på 89. plass, Per Ole lå på 90. Så har Linn Dybeke Vilberg fra Mjømna. Hun har løpt inn til 11. plass i kvinneklassen på 1.36.17. Så var det Jan Petter Farestveit fra Indre Arna som kom i mål på 1.37.26. Er da nummer 91 foreløpig. Her kommer gutta løpende. 4 stykker mål på kort tid. Her er nå Sørfjorden halvmaraton. Det var Håvard Økland
fra Indre Arna 1.38.52, Ronny Førland fra Fri 1.37.53, Jonas Kversøy 1.37.52 og Helge Hagen fra Fri 1.36.56. Helge som da fikk best tid å gå inn på 90. plass. Alle disse plasseringene, de er litt sånn foreløpig, for det kan jo komme noen fra senere puljer og løpe raskere. Han har tømt hele drikkesekken sin, ser vi. Det er bra. Konkurrere i. Mange gode. Ja, det stiger på her. Strålende jobbet. Mye slitne folk, men sånn er det. Det var Marion Kopecci fra BB Bergen. 1.38.09 for Marion. 96. plass. Så kom Mats Bøyum i mål. Løper fra Hødden løperlag. 1.39.16 Mats. Det er nå ikke så hakkende gale. Fornøyd, ser vi. Han var skeptisk før start, men kom inn på 99. plass. Lars Angel fra Trygg Forsikring, 1.38.31. 97. plass på Lars forløpig. Det betyr at Mats Bøyum er nede på 100. i øyeblikket. Og så er 101 ute for Alexander Mår Knudsen. Går inn på 98. plass med idrett med alkohol, 1.38.46. Øyvind Larsen fra løperne, 1.39.51. Audun Kvam fra IL Gullfjell inn på 100. plass med 1.39 blank. Så er Solveig Vannes i mål fra HSI. Beste tid kvinner 45-49 år. Inn på 12. plass totalt. Hanne Liland fra Vareg, 13. plass. Men 2. plass i kvinner 50-54 år. Det er bra løpt, Hanne. Det er bra du holder ryktet for oss 50-åringer oppe. Annbjørg Haga inn på 3. plass i kvinner 50-54 år. Nummer 14 totalt med 1.40.31. Det vanker medalje til alle her. Og det er også bananer å drikke og få borte ved målteltet. Johannes Olsen fra Fitcher IL inne på 1.40.55. 104. plass. Men den ble stjålet nå av Frode Alrek fra Movik, som kom inn på 1.39.54. Ny sprekmann på vei mot mål. Godt jobbet. Blir en veldig god tid dette her. Skal vi se. Det var Øyvind Risnes fra BFK Bergen Løpeklubb som løp inn på 1.42.06. Terje Iversen inn på 1.41.14. Legger seg på 106. plass der, Terje. Der har vi en ny karriere som jobber seg de siste knallharde meterne opp til målstreken. Ny mann inn. Andre Thomassen fra Nordkonsult, 1.45.57, inn på 109. plass. La oss høre det, Andre. Godt jobbet. God tid.
Espen Nessestrand Mjøs fra Lobas fikk vi inn der på 1.47.10, og det er 111. plass. Nummer 40 i klassen for menn, 23-34 år. Børge Hamnes fra onsdagsklubben inne, 1.47.29, 112. plass. Kristian Karlsen fra Stanghelle sniker seg foran og inn på 111. med 1.46.37. Og Trond Sanne Hager fra Stord inn på andreplass i menn 60-64 år med 1.46.50. Og Trond er nummer 112 totalt i herreklassen. Her er ny veteran på vei over mål. Stødig løp dette av Finn Ole Haugland. Beste tid menn 65-69, Finn Ole. 1.47.08, nummer 113 i herreklassen. Her kommer en damemann susende. Strålende jobbet. Det var Tonje Hopsdal der, fra Brattholmen. 1.48.30, 15. plass i kvinneklassen. Geir Ole Johansen fra Strøm inn på 1.48.32. Nummer 116. Ingvild på vei mot mål. Torbjørn Mole har gått inn fra Weber i AS. 1.49.34 på 117. plass. Og her var det ikke til å unngå å legge merke til at Ingvild løp i mål. Bra heiergjeng her. Men først skal vi ta Synnøve Næss fra Bergen. 1.48.53 inn på 16. plass. Ingrid Seim fra Lovstafetten Bergen, 1.48.58. 17. plass på Ingrid. Og så er det Krista Borg fra BFG Bergen Løpeklubb, 1.47.57. Ligger seg inn på 116. plass. Nummer 25 i menn, 35-39 år. Og vi ser det kommer noe sigende inn og an. Fremdeles løpende nedover bakken. Vi har fått i mål 134 stykker. Har ja, et par og 40 igjen ute i løpet. Ny dag i mål. Strålende jobbet. Fornøyd med seg selv, og det har du grunn til å være. Og det var Bibi Mischere fra Bergen Triathlonklubb. 1.50.47. Nummer 18 totalt, nummer 2 i kvinner 55-59. Det må jo være feil, Bibi. Må være 45-49, ikke det? Jo. Toril Gabrielsen fra Equinor. 1.49.51. Inn på 18. plass, nummer 3 i kvinner 40-44. Sprekk dame på vei opp mål, kom igjen nå, en skritt til nå, så er du ferdig. Får velfortjent applaus der, er det hun løper over målstreken. Hanne Rønnhovde fra Stord, 1.52.14, inn på 20. plass i dameklassen. Så kom det en kar med lange syvmilsteg også over, og det var Edvin Hesjedal fra Stanghelle. 1.52.27 på Edvin, inn på 120. plass. Nå fikk vi en liten gjeng her faktisk med løpere, skal vi se. Det var Laila Hasti fra Fri og Equinor, 1.52.40. 21. plass i dameklassen, ja. Og så har vi Håkon Stalheim Meldal fra Søreidgren, inn på 121. plass med 1.53.37. Hun smiler bredt i det hun går over målstreken. Fornøyd med seg selv, med god grunn.
faktisk bare ca. 35, og to av de kommer her, Bjørn Tore Krontanger, som har vært motivator i Superman-drakt. Og, var det en god motivator? Ja, han strekker han i været. Espen Hesjedal fra Dale IL var fornøyd. 1.54,29, Bjørn Tore Krontanger. 1.54,33, halvmaraton er jo bare oppvarming for han. Løp 24 timers løp for et par uker siden. Her går det unna, hører vi. Og kom igjen nå, så jobbes det. Her er det ingenting å si på hjelpen du får fra publikum. Skal vi se hva... Det var Simen Kreibude fra Indre Arna. Indre Arnas mest populære mann. I det vi har ca. 30 løper igjen ute i løpen. Ja, bra stil på slutten her. Meget, meget bra. 1.57,26, Morten. 125. plass. Så her, ja, her har vi en av de eldre karene som virkelig imponerer. Skal vi se her. Så her, ja, sprekk dame i anmarsj inne i dette øyeblikk. Flere spreke damer i løypen, ser vi. Dette her går unna. Godt jobbet. Så. Da har vi to karer som virkelig leverer. Det er godt jobbet. Disse her har vært ute og løpt før, ser vi. De er godt sliten. På vei opp. Det er ca. 25 stykker igjen i løypen. Dette her er solide verdt. Skal vi se på tiden vi får her nå da. Herlig, herlig, herlig. Der er du inne. Ferdig arbeid. Skal vi se hva vi har å by på da fra, for Ingunn Mol. For løper for Team Mallorca. Da har vi en supersprek dame som leverer opp på bakken. Det er bra jobbet. Dagens breieste smil. Over mål her, så vi. Og det var Elisabeth Hilton fra Bergen. 2.07,15, Elisabeth. Og mens vi snakker om spreke damer, så fikk vi en ny en her.
Ja, nå var det jo rene folkevandringen her. Nå er det 4-5 stykker på vei ned bakken. Ja, det er godt jobbet. Kom an, det er på meter til nå, så er vi ferdig. Inne der, ja. Skal vi ta de fortløpende en etter en her etter hvert så de kommer i mål. Det var Harald Måge fra Klippetusen som var inne på 2.09.57. Harald, og så var det Tole Moberg Væle fra Indre Arna, 2.09.03. 31. plass, Tone. Og der fikk vi inn Bjørg Fognerstøl som har beste tid i kvinner 60-64 år. 2.09.18. Bjørg, det er bra. Marianne Kallestad inn på 6. plass i kvinner 50-54 med 2.09.27. Heia Kristian! Ja, jeg lurer på om det er Kristian som kommer opp bakken her, ja. Dette her er jo nydelig løpsteknikk på slutten. Kom igjen. Litt til nå, så er du straks ferdig. Inn i dette øyeblikk. Hvor jeg løper han. Godt jobbet, Kristian. Han har syklet bak deg og filmet deg hele turen. Ja, her er sprek dame på vei mot mål. Kom igjen nå, et par skritt til. Inne der, strålende jobbet. 3, Monika. Og det er flere damer på vei, ser jeg. Vi har en nede i bakken her. Kom igjen, Birte, kjør på. Straks ferdig nå, Birte. Inne i dette øyeblikk, foran. Da er det bare de siste meter der, kom igjen, en blid og lykkelig Ingrid her. Supert! Hun er spurt. Heia, heia! Heia, heia! Yes, da var hun. Ja, her kommer... Det er ni mann mot mål, og her er det bra løp. Se her, ja. Har han hatt den farten hele veien, så blir det god tid. Skal vi se hva vi... Så her er det tydelig at det hjelper publikum å løpe foran. Kom igjen nå! Noen meter til, så dere er ferdig! Kjekk! Bra spurt her, da. Veldig bra. Ja, det er godt jobbet. Kom igjen nå, noen meter til, så er du ferdig med dagens slit. Se her, ja. Full jubel og heia. Ja, det er bra jobbet rett og slett for Bente Andersen fra Løperjenten inn på 2.25.02. Ja, kom igjen. Noen skritt til nå, så er du ferdig med halvmaraton. Kom an, kom an, kom an, kom an. Kjør på. Ja, det er godt jobbet. Inne der.